Jeg lurer faktisk på om jeg har funnet treet. Dette her jo ganske stort da. Men du må jo podes da, for det mangler litt grener og sånn. Det jeg gjør med mitt tre at jeg kapper av de grenene som mot veggen. Og de bruker jeg og borrer av hull i stammen oppover og spikker det litt og stikker de inn. Det jo pode treet, så treet blir på en måte perfekt. Så dresserer jeg hele treet så det får litt sånn skarp fasong. Så blir det tilsynelatende nesten som et kunstig tre, men ikke så symmetrisk. Og det synes jeg heller ikke at det behøver å være. Nå sager jeg av de grenene som på baksiden av treet, som kommer mot veggen. Da finner jeg de stedene jeg synes treet mangler grener, så borrer jeg et hull. Nå vil jeg ha den grenen her inn i det hullet, og nå slapper jeg å spikke, fordi den passer faktisk akkurat inn i det hullet. Nå trekker den vann som de andre grenene. Denne grenen her må jeg spikke litt grenene. Så fester jeg den i hullet. Nå ser det ut som den grenen har vært der hele tiden, og nå trekker den vann.